Okay. Yes, nå tror jeg har fått til opptak her. Hvis alt funker som det skal nå, så er jeg nå i VR, og jeg tar opp ut av mitt høyre øye. Jeg er inne i stua mi. Jeg kan gå helt bort hit, her hvor hånda mi er, før jeg treffer noe, og hit, og så treffer jeg noe der. Og stuebordet mitt er her, så jeg kan ikke gå lenger enn det. Men jeg kan strekke meg over stuebordet, og så er TV-en min der. Så det blir spennende. Ok. Ja, sånn ja. Ok, nå skal jeg prøve å spille litt superhot VR. Bare klø meg litt i nesa. Ok, tid for VR. Å ja, jeg har sånne der krefter også. Nei. Ok, men nå kan jeg ikke bruke hendene mine lenger. Mind blown! Ok. Men det er jo ikke sånn som Superhot egentlig fungerer. Superhot fungerer nemlig på den måten at jeg flytter meg forsiktig til siden her, sånn at han duden skyter mot meg. Og så, mens du slår, så dodger jeg, og så går du etter meg. Nei, faen. Ok. Jeg tror jeg bare må. Ok. Nå skulle jeg gjerne hatt en pistol. Men hvis jeg kan. Ok, det var litt for lett. Det var litt for lett. Jeg trengte ikke skyte noen. Jeg trengte egentlig ikke gjøre så mye dodging. Så jeg bare. Dum. Oh fuck, what? Nei! Stopp, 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 stopp. De har SMG-er. Det er jo. Der flytta jeg hånda mi, og så gikk ting veldig fort. Når jeg flytter hånda mi, og når jeg beveger på hodet, da går tida fort i det spillet her. Og det er et. Det er et problem når du skal prøve å dodge maskingeværkuler. Ok. En gang til. Whoop. Ja, prøv å skyte meg. Skyt meg, skyt meg, skyt meg. Nei vel. Oh fuck. Ikke skyt meg, ikke skyt meg. Jeg har ikke våpen. Jeg har ingen våpen. Du burde virkelig ikke prøve å skyte meg. Jeg gir opp. Jeg gir opp. Vær så snill og ikke prøv deg engang. Se. Whoop. Hallo? Yes. Ok, nå kom du litt for nærme. Så da kan jeg ta et skritt fram. Åh, hva skal du gjøre nå da? Hva skal du gjøre? Hæ? Skal du kanskje prøve deg på meg? Ja, det skal du. Hui! Ok, jeg kommer til å bli teleportert bort dit. Og så står det. Å faen. Hvorfor kan ikke jeg bruke de der mind explode powerne mine nå? Det synes jeg er skikkelig dårlig gjort. Ja. Men jeg kan flytte meg litt til siden, så nå står jeg borte ved kjøkkenbenken min. Så alt er trygt og fint. Litt utrygt, kanskje? Ok, der ble det litt mer utrygt akkurat der borte. Så jeg bare la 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 la. Ok, sånn. Hvis jeg bare går bort hit istedenfor. Her virka det mye tryggere. Bare slutt med det der. Å faen. Der kommer det en kule.
Hva skal... Men jeg har ikke noe våpen! Mind powers! Mind powers! Mind powers! Eksplodere huet. Nei! Fuck, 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 fuck. Er det ikke noe våpen her som jeg kan bruke, da? Bjøp! Ok, what? Hæ? Nå funket det plutselig. Ah, kanskje det en sånn cooldown? Unnskyld, kan jeg bare... Nei, nei, nei. To. To? Hva for noe to? Ah, betyr det at jeg kan gjøre det en gang til, kanskje? Bu? Nei. Det er time... Tida ned til jeg kan bruke den en gang til. Ah, whoop-de-doo! Ok, det tok lang tid. Ja, og så er hendene mine sånn ubrukelig. Jeg kan ikke gjøre det igjen. Men jeg klarte banen. Så da er det rett over til neste bane. Og de starter alltid med at det er et eller annet foran som man skal grabbe eller slå eller noe sånt. Jeg skal prøve å ikke slå TV-en min. Ok, det her er en hatt. Så du, min gode mann, skal få den hatten. Ok. Er det noe våpen rundt? Det er sikkert noe våpen der. Jeg kommer sikkert til å spawne der, så jeg bare pælmer den. Oi. Å ja. Det var der den hammeren havna. Her er det noen bad guys som bare kan suge pikken min. Oop, oh, fuck! Ok, det var min feil. Det var bare min feil. Det var bare min feil. Jeg skal være flinkere neste gang. Haha! Oi, fuck. Nå blokka jeg den. Og det var fint. Whoop! Og så skal jeg... Whoop! Ah! Ja, ok. Jeg kan jo blokke med pistolen. Det er kult. Der, cirka. Åh, ja. Vær så snill. Åh, ta den i låret da, din kødd. Whoop! La, la, la. La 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 dum bum bu. Ingen som kommer bak meg ennå. Fup. Å faen. Det var litt shit. La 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 la. Nei. Nei, det var ikke nærme nok. Jeg er ikke så tjukk i huet, men ok. Ok, spill. Nei, så bomma jeg. Nei, fuck. Ok, nå ødela jeg den ene flaska med... Nå ødela jeg den ene flaska med hammeren. Så tok jeg flaska, og så i en bevegelse kastet jeg og slapp den, knyttet neven min, og slo han her. Åh, nå skulle jeg være så tøff. Og bare ta ut han med en gang, men det gikk jo ikke. Fordi han andre fyren kom og kødda med meg. Ok. Så jeg må finne en annen ting å gjøre. La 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 la. Jesus! Ok, den der er vanskelig. Den delen er ikke så vanskelig. Nei. Du bare fløy sånn, du. Whoop. Whoop.
La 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 yes yes suck it suck it Men hvis jeg bare gjemmer meg bak her, og så ser på han som dør. Ok, hvem av oss klarer å skyte den andre først? Kommer den kula til å gå over, eller kommer den til å treffe kanten? Den traff kanten. Å faen. Å faen. Ups! Ok, ok, det var litt... Det var ikke helt planlagt. Den sa klikk. Så hvis du bare kan skyte en gang til, litt sånn forsiktig. Så bare kan skyte litt sånn forsiktig. Så bare dodger jeg og bare kaster den I pikken din. Yes! Oh my god. Ok, da... Skal vi se, da har jeg vært der inne. Der det masse våpen, så jeg kommer sikkert til å spåne der. Så da prøver jeg. Med... Oi faen, det var alt for lavt. Ja, ja. Yes, det var alt for lavt. Whoopsie-do! Oh my god! Hagle! Hagle, ja! Ok. Ja. Riktig. Nei. Du skal ikke fly baklengs av din kødd. Du skal fly forlengs. Den veien. Yes! Yes! Ok, her kommer det en fyr med hagle. Så jeg gjør sånn. Nei! Ok, det var litt for... Der ja, der ja, der ja. Ok, der det noen greier. En flaske. Så det kan hende. Å ja, å kaste baklengs ikke helt positivt for den sensoren. Så jeg bare, whoop! Ja, den går rett I veggen. Den går ut av vinduet. Det vinduet... Der, ja, ok. Å, faen. Upp. Nei. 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 Ok, blir det kanskje siste forsøket? Oi, faen. Jeg må være forsiktig. Beveg meg I slow motion. Dum, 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 dum. Nå reiver jeg over noe på bordet mitt. Whoop! Ok. Det var litt synd. Så tar den I den hånda for å blokkere ting. Og så bare... Whoop! Og palme. Nei, faen. Fuck deg da. Kan ikke du bare... Ok, det ingen kuler I den her.
Men jeg må holde den for å beskytte meg mot de onde kulene. Whoop! De der, ja. Ok, så beveger jeg meg bort til stuebordet her. Og så, du jævel! Du jævel! Nei! Slutt! Jeg har en pistol! Ok, det var kanskje litt overdrivet, men hvis... Ha! Å, vær så snill. Det hadde vært så awesome. Fup. Nei! What? What? Hva var det den traff? Hva var det den SMG-en traff? Yes! Oh! Oh, Gud, da trodde jeg var en som hoppet for å angripe meg. Ok, hvordan blir det her da? Hvis jeg bare... Tror du det? Og så grabber jeg den. Og så strekker jeg meg etter... Nei! Nei, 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 nei! Åh, Gud! Ok. Det var en pistol der hele tiden! Nei! Lol! Og så... Ok, nå gjør du meg ganske sinna, fordi nå har jeg prøvd å fange to forskjellige gønnere uten at det har gått! Ok, nå er jeg litt svett og jævlig, så nå tror jeg skal ta en pause. Men det er vel en bane igjen. Det er vel en bane igjen. Eller en del igjen av denne leveren. Yes! Oh my god. Hammer time, ja. Det var helt riktig. Whoop! Og så kommer jeg til å ende opp der borte. Fordi det der det ligger masse våpen. Og det sikkert siste del av den mannen her, så jeg bare... Whoop! Åh, vær så snill. Åh... Motherfuckers! Die in peace! Uah! Nei! Hva faen? Jeg var jo cover for det... Ok, aller siste forsøk. You! Asshole! Fuh! Nei, det ble den ødelagt i den veggen igjen. Whoop! Hopp! Yes! Det kommer jo til å komme en dude der. Så hvis jeg bare... Whoop! Fuck you! Fuck you very, very much! That's how it's done! Fuck! Åh, faen! Whoop! Whoop! Vær så snill! Å, fy helvete!
Nei! Åh, Gud. Det var nære på det. Det var så nære på. Åh, fuck. Ja, ja. Hahaha, dick shot! Woho! Og så skal jeg faktisk dodge den kula der. Eller blokkere den uten å se, det kan jeg også gjøre. Motherfucker! Åh! Oh. Mmm! Shit, hvor i all verden skal du da? Hvordan er det du har tenkt å... Hvordan er det du har tenkt å komme opp hit? Det var ikke... Hvor du? Oi faen, det var... Kjøkkenet mitt. Ja! Ha! Ha! Super! Ok, da må jeg stoppe. Ok, jeg gleder meg til neste bane, men der må jeg stoppe.